og takk for sist. Nå gleder jeg meg veldig til de neste teknologidagene, for nå har det akkurat vært verdens største teknologimesse I USA. Masse spennende nye nyheter, og vi skal snakke om kunstig intelligens, og vi skal snakke om alle mulige rare førerløse transportmidler, og hva dette betyr for den bransjen vi jobber I. Så dette blir kanonbra.